Idle-Do 2, spillet der eventyreren Idle og reven Tipsy har strandet på en øy og må kjempe og tenke seg gjennom 8 dungeons for å samle deler til en ny flåte, så de kan forlate øya. Et spill tydelig basert på gamle Zelda-spill, tilsynelatende hovedsakelig Link's Awakening. Men selv om inspirasjonen er synlig fra start til slutt, er dette på ingen måte en Zelda-klone. Designet av hovedpersonen Idle ligner på Link, kart er inndelt i samme type områder du finner i et Zelda-spill, og det er 8 dungeons med en boss i slutten, men Idle-Do 2 har også sin helt egen personlighet. Humor står i fokus tvers gjennom, fra dialog til design til hemmeligheter, og mange av oppgavene man må løse består av klosser som må skives på en bestemt måte til et bestemt sted, slik at andre klosser kan skives på en bestemt måte til et bestemt sted, osv. Noen av dem er enkle, noen er helt diabolsk vanskelige. Og hvis du ikke er kjent med Idle-Do-spillene fra før, lurer du kanskje på hvorfor jeg går rett på toeren? Vel, eneren er et veldig lite spill. Selv om du kan kjøpe det til konsoler, minner det mer om de små Flash-spillene man fant på sider som Kongregate og Armor Games. Det var ingen feil med det, men det er først her i toeren at spillet er stort nok og har nok musikk i seg, for at det er noen vits å lage en hel video om musikken. For hvordan er egentlig musikken i et spill som tydelig er inspirert av Zelda, men også er sin helt egen greie? Vel, la oss finne det ut. For ordens skyld, jeg er ikke interessert i musikken i cutscenes, og selv om jeg har spilt versjonen 2+, tror jeg at med unntak av én bonus dungeon er det mest å finne i hva nå enn den vanlige toeren er. I alle fall. Husk på at alt jeg sier her til syvende og sist er subjektivt, og er du uenig eller har noe å tilføye, eller bare noe annet på hjertet, så legg gjerne igjen en kommentar. Og du vet, lik gjerne videoen og abonner på kanalen i samme slengen. Og kjør! Vi begynner med musikken du hører i de forskjellige områdene på øya. Disse er det 8 av, én for hver dungeon. Startområdet er rolig og trygt, og fiendene du møter består i hovedsak av nebbdyr som ikke kan angripe og biere med kork på brodden. Du kommer til å forsere mesteparten av kartet flere ganger, siden neste dungeon vanligvis ikke ligger i nærheten av den du nettopp slo. Jo lenger unna startet kommer, jo farligere blir fiendene, og jo mer komplisert blir layouten i områdene. Noen ganger er kjappeste vei fremover å ta turen gjennom et veldig farlig område, om du skal til et hellig trygt et. Og estetikken i områdene, samt utseende og oppførselen til fiendene, varierer sterkt fra sted til sted, og med unntak av snøområdet i sørøst, er det ikke noen god grunn til at områdene ikke skulle kunne ligge tett inntil hverandre. Øya er overstrødd med huler, noen av dem lett synlige og noen godt skjulte, som har alt fra helseoppgraderinger til våpenoppgraderinger, eller nøkler som åpner opp valgfrie små dungeons. Alle disse hulene er valgfrie, men å finne dem og løse oppgavene inni dem gir deg klare fordeler i resten av spillet, og er påkrevd om du vil prøve deg på en av de hemmelige dungeonene. Områdene har veldig forskjellige design, du tar aldri feil av hvilket du er i til enhver tid. Noen skiller seg imidlertid mer ut enn andre. Steder som fluffiga felten og fina ruinen er stort sett gressplener med både merkede og umerkede løyper, når du til hvert kommer til steder som Stjerneskogen, der sola ikke når ordentlig fram. Og stiene bokstavelig talt er overskredd med stjerner, der elvene flyter over av søppel, eller pepperprærien, der nebbdyrene har kumønster, bananene vokser ut av veggene, og kaktuser grynter mens de flekser musklene, da merker du for alvor at du er i et spill som ikke er redd for å skille seg ut. Og musikken er alltid skrevet for å passe til områdene, på godt og vondt. La meg forklare. Du begynner i fluffiga felten, som er et opplæringsområde. Spillet legger ikke skjul på dette, da ikke alle monstre kan angripe, og de som gjør det ofte har barnesikre av våpnene sine. Her ligger første dungeon, der skiltet lover moro for eventyrere i alle aldre. Derfor er musikken også veldig hyggelig og imøtekommende. Den er proppfull av koselige små melodier, og bidrar til at du starter spillet med hvilepuls. Som jeg skrev i titlen, er fokuset i musikken funksjon over form, og allerede her kommer det tydelig fram. For musikken er jo ikke dårlig, men det er samtidig stort sett alt jeg kan si om den. Den høres ut som den var gøy å skrive, men som spillmusikk gir den deg ingen videre motivasjon. Den er ganske anonym, og føles som den ikke helt hva den vil her i livet. Poenget med fluffiga felten er å gi deg en rolig start, men musikken er kanskje litt for opptatt av akkurat dette. I andre enden av spillet har du snøområdet, der noen av spillets farligste monstre og en av de siste dungeonene ligger. Til tross for farene som lurer rundt ethvert hjørne, er det en viss ro over området, slik det jo er når snøen har lagt seg, også i virkeligheten. Og igjen, jeg kladrer ikke spillet for å prioritere funksjon over form, for begge deler har sine utfordringer, men her i snøen er musikken også veldig, veldig rolig. Rolig, men med et illevarslende preg. Vi får servert dype, avmålte, brutte akkorder med langstrakte synter og gitarer over, som avløses av klaves. Og dette er absolutt et valg, for her faller spillet i et av de klassiske feilene der man musiserer snø og is med instrumenter som sier pling.
Klaves ligger i utkanten av spektret man vanligvis finner disse instrumentene i, men slik de brukt her som det eneste av slagverk og veldig langt i forgrunnen, har de en fot i snøklisjene og en fot i den skumle roen. Men dette var tilfellene der jeg synes spillet traff svakest. På plussiden har du områder som stjerneskogen, der du finner 3D dungeon og tema mørke, stjerner og søppel. Du vet, en ganske unik kombinasjon. Så hvordan skriver man musikk for områder som dette, om funksjonen viktigere enn formen? Vel, det alltid mange måter man kan musisere et visuelt tema, og her har spillet valgt å holde en stødig og tung bit i sentrum, mens stjernetemaet ligger i kompet. Med eteriske, perkussive synter med ekko får du musikk som koselig og interessant å høre på, mens du baner deg fram i området. På grunn av melodiføringene og valget av instrumenter føles musikken ganske rolig, selv om biten har en god del energi i seg. Jeg liker denne måten å musisere natta og andre mørke områder på, for det jo ikke meningen at man skal legge seg når man kommer hit. Hvis du følger instruksen i spillet, dette det første området du kommer til der du i reell fare, der fienden ikke bare kan klubbes ned uten noen form for strategi, og musikken som følger deg her både behagelig og rolig, likt utseende på området, men på grunn av slagverk og rytmikken senker du ikke garden. Alt dette har de dratt enda lenger i ensomme stien, det siste området du trenger å besøke, og der de farligste fiendene ikke like farlige som i snøområdet, men der det såpass mye mer hektisk at den gjennomsnittlige fienden likevel utgjør en større trussel. Man må være på vakt, ellers får man torner og spyd langt opp i arslet, og musikkens svar på dette helt nydelig. Ensomme stien går gjennom en mørk skog, og du må lete litt rundt for å finne veien fra A til B. Musikken både mørk og ensom, og disse elementene ligger under hele sporet, selv om de drukner litt i rockebesetningen underveis. Trommesettet, som åpenbart skrevet av noen som virkelig forstår seg på trommer, har en nydelig driv, der de virkelig har fått det til å høres ut som det blir spilt av et menneske. Dette alene gir masse ekstra følelse i stykket, som allerede har etablert seg ganske sterkt ved å være dystert og ensomt uten å bli inaktivt. Men illusionen brytes når elgitaren begynner å spille melodi, for den litt sur og veldig flat, og med bare litt vibrato hadde denne delen av stykket blitt mye sterkere. Som sagt det 8 dungeons, en i hvert område. Hver av dem har et helt konkret tema, der den første dekket med puter og kjegler, og som både for spilleren og for Ittel ment som opplæring i eventyrervirke. Andre dungeons bygger rundt temaer som søppel, vernissasjer og sandslott. Noen dører og skattkister dekket med krystaller, der grønne forsvinner dersom bestemte ting i rommet aktiveres, og de røde forsvinner når man har beseiret alle fiendene i rommet. I tillegg finnes det skjøre vegger man kan slå i stykker og mange snarveier å aktivere. Det her det blir mest fokus både på kamp og oppgaveløsning, og også her spillet støter på noen problemer. Kampmekanikken både klønet og upresis, og uansett hvor godt man lærer seg triksene, føler man ofte at når man klarer å slå en vanskelig fiende, det mer flaks enn ferdigheter. Men dungeonene veldig smart utformet. I den myke borgen møter du grunnleggende former av alle typer oppgaver du vil bli gitt i resten av spillet, og de andre dungeonene bygger flere og flere elementer på dette grunnlaget. Etter hvert får du noen nye våpen som endrer hvordan du kan gå fram for å løse oppgavene, og som lar spillet gi deg stadig nye variasjoner, men den største forskjellen fra dungeon til dungeon hvor mye du må aktivere hjernen din for å løse oppgavene i de enkelte rommene, i tillegg til at fiendene blir vanskeligere å slå. Det finnes unntak, men i all hovedsak offrer musikken i dungeons av karakter og selvstendighet for å skaffe seg kontraster og stemning. På samme måte som dungeonene, med sine små rom som avgrenset fra resten av verdenen i spillet, en rak kontrast til oververdenen, så har også musikken enorme kontraster til musikken i resten av spillet. Dette et veldig bevisst og litt risikabelt valg, for når man gjør sånn så skreller man vekk mange kvaliteter musikken kan ha. Du kan uten problemer lage musikk som har en bestemt stemning, og som samtidig har en sterk identitet, og kanskje skulle ønske at Ittel 2 akkurat her dreit i leksjonene fra Zelda, for selv om musikken underbygger stemningen i de i all hovedsak trange, mørke dungeonene, så blir dette et element musikken har ellers i spillet, men som ikke får være med oss ned under bakken. Selv om følelsen de prøver å vekke deg kanskje vekkes litt sterkere slik, så dette triks man skal være varsom med, for ellers blir musikken fort ganske anonym, og dungeonene føles litt flatere, litt mindre levende. Dette på ingen måte et dårlig eller feil valg, men rett og slett et jeg synes de kunne vært mer sparsomme med. Kampmusikken også verdt å nevne, selv om dette blir et forholdsvis kort kapittel, siden det bare bossene som har sånn musikk, og de fleste av dem deler samme spor. Du
kommer sannsynligvis til å bli godt kjent med denne musikken, fordi du gjerne dør mange ganger I kamp mot samme boss før du lærer deg adferdsmønstrene deres og hvordan du best går frem for å slå dem. I tillegg til det som føles som uunngåelige tilfeldigheter, slik jeg snakket om I kapitlet om dungeon-musikk. Men til tross for at kampmekanikken I spillet har sine feil og mangler, ideen bak bossene god. I de 7 første dungeonene møter du bare 3 forskjellige bosser, men hver gang du møter dem har de nye variasjoner av de samme angrepene og adferden, vanligvis med angrep eller bredere dekning, raskere bevegelser og mer helse, og dette en veldig fin måte å gi bossene en tydelig vanskelighetskurve. Musikken mot disse bossene skrevet som moderne heavy metal med enkle, små melodier over en solid beat og mye chugging med tung breng. Musikken andre steder I spillet har elementer av metal, men ikke på denne måten. Dette bein fram med et metalspor. Og med tanke på at bossen en videreføring av de vanlige fiendene, der du løper, ruller og slår I gitte mønstre, eller bare dengeløs og håper på det beste om du utålmodig og eller du har grunn til å tro at du ikke tåler stort flere slag, passer sjangervalget veldig godt. Det har høy energi og intensitet, og lite av den seige, irriterende dramatikken bossmusikk ofte har I spill. Samtidig har du gjort noe rart her. Mixen ullen og grøtete. Både trommer, gitar og synt høres ut som de har blitt forsøkt lagt I bakgrunnen for hverandre, og resultatet at denne ellers veldig gode bossmusikken rett og slett låter litt slapp. Dette ikke nok til å ødelegge opplevelsen for meg, men absolutt verdt å nevne, for en litt annerledes mix hadde fått musikken til å treffe deg mye hardere og gitt deg enda mer jern. Musikken mot siste boss I hovedhistorien langt mer elektronisk orientert og gjør 2 ting på en gang. Den har en ganske hektisk, men likevel ikke frenetisk puls og rytmikk som holder energinivået oppe, samtidig som harmonikken og melodikken har en klar dramatikk I seg, men på grunn av rytmikken blir ikke dette treigt som siste bosser ofte men en del av hvordan musikken får en helhetlig anspent tone, samtidig som sporet står sterkt både I og utenfor kamp. Dette har jeg veldig sansen for jeg vet jo at dette siste boss, og jeg vet at dette kommer til å bli en ganske vrien kamp. Og da jeg veldig glad for at spillet ikke lot seg inspirere for mye av Zelda akkurat her, for Zelda-spillene hovedsyndere når det kommer til å hamre sluttbossmusikken over hodet på deg og skrike «Skjønner du hvor dramatisk dette eller?» For vi skjønner hvor dramatisk dette Her I It'll Do 2 så har de valgt å flette dramatikken inn I den energiske pulsen, I et stykke som absolutt mindre intenst enn den vanlige bossmusikken, men som likevel har en god driv og evner å gjøre flere ting på en gang. Stjerne I boka. Så ja, det var mine tanker om musikken I It'll Do 2. Dette et bra, charmerende, morsomt og tidvis veldig utfordrende spill som absolutt verdt å spille for den som ikke har vært borte I det. Men hva synes du? Du enig eller uenig I det jeg mener, eller bare har noe annet på hjertet, så lik, kommenter og abonner og sånt, men du vet det opp til deg. Ok, takk for at du så på, ha en flott dag videre, og så nerdes vi en annen gang. På gjensyn!